I denne filmen skal jeg vise deg hvordan du kan bruke Mentimeter til asynkron undervisning. Og for ordens skyld, asynkron det betyr at elev og lærer ikke befinner seg i klasserommet samtidig. Dette betyr for eksempel at du kan gi en oppgave i Mentimeter som hjemmelekse. Og her har jeg en god og en dårlig nyhet til deg. Den gode nyheten er at det går an å bruke Mentimeter til asynkron undervisning. Og bruke og gi oppgaver som hjemmelekse. Den dårlige nyheten er at det bare går an å gjøre dette for ett og ett spørsmål om gangen. Du kan altså ikke ha en hel presentasjon med flere spørsmål, du må gjøre denne operasjonen per spørsmål. Så kan du selvfølgelig gjøre den operasjonen flere ganger om du ønsker å stille elevene dine flere spørsmål knyttet til en undervisningsaktivitet. Og slikt gjør du det. Du går opp til høyre og trykker på knappen Share. Jeg trykker på Share. Her får du fram et vindu, og du skal nå passe på at du er i det vinduet til venstre, som jeg har markert på skjermen her. Så kan du gå ned, og så trykker du på Copy. Da kopierer du denne linken du ser på skjermen, og det er den linken du trenger å gi til elevene dine, hvis de skal kunne svare på spørsmålet ditt. Du har også muligheten her, til å trykke på download. Det som skjer da, det er at du får opp en QR-kode. Du kan høyreklikke på den og velge lagre bilde som, og så kan du presentere denne QR-koden til elevene. De kan ta opp mobiltelefonen sin med en QR-kodeleser, og så kan de gjøre spørsmålet ditt. Men tilbake til selve spørsmålstildelinga. Du har et par muligheter til her. Jeg vil også vise deg at du kan trykke her på Digital Code, det vil si at her bestemmer du hvor mange dager som denne quizzen vil være tilgjengelig. Jeg velger her for eksempel 14 dager. Her har du også den koden du kan eventuelt bare putte inn i Mentimeter, som går til dette spørsmålet i 14 dager. Og hvis du mot formodning ønsker å avslutte avstemningen før den tid, så kan du gå inn her på Expand, og så kan du trykke på Close. Da vil du avslutte avstemningen på dette spørsmålet for dine elever.